God morgen, eller god formiddag. Jeg ser jeg har den her litt for nære, så jeg tenker jeg prøver ikke, så du skal slippe å se på pupillene, men liksom, sånn, der fikk jeg litt avstand. Ja, det er lenge siden jeg har streamet nå. Jeg har ikke streamet siden, egentlig siden før jeg var i Israel. Jeg har ikke streamet siden i begynnelsen av mai, tror jeg, sånn cirka. Og jeg synes det er noen som har etterlyst da, hvor ble det av streameren, jeg savner streamen din, Solfred, og så videre, så det er sånn, ja, ja, da tenkte jeg det da, i går, så tenkte jeg, ja, ok da, vi skal ta en, sende en stream, og så får du se den akkurat når det passer deg. Jeg tenker det at det er viktig å ikke, ikke bare sende for å sende, altså for å streame, eller fordi at man på en måte tenker at ja, det er så viktig at alle, liksom, man skal ha så og så mange følgere eller noe sånt. Jeg har aldri vært så veldig opptatt av å være på denne skjermen, men det er jo klart at hvis dere spør etter meg, så har jo jeg en sånn her, ah, ok, det er i hvert fall en da, som har lyst til å høre hva jeg har på hjertet da, tenker jeg, ok, hvis dere drar på det jeg har i hjertet, så lar jeg meg dra, rett og slett. Men jeg har ikke noe stort behov for å eksponere meg via noe slags type media. Jeg var på Kanal 10 i går, på programmet Vi ber for deg, sammen med Ellen Rønneberg. Og for de av dere som ikke har fått det med dere, så er det, det var siste gangen jeg var der. Og det har vært helt fantastisk å være i team med Ellen. Det har vært helt fantastisk å få lov å være i den flokken i studio i Kanal 10. I den programsettingen der, og jeg er så takknemlig for å ha hatt muligheten, men så kjenner jeg også det at altså det å være på TV, det går helt fint, men allikevel så er det sånn, det er ikke noe mål for meg, det er ikke noe ambisjon for meg, og det er viktig at jeg heller slipper andre til da. Lang historie, veldig lang, ja, hei, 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 god formiddag. God sommer til dere som er rundt der. Jeg hører det at det begynner å bli bedre vær oppe i nord også. Endelig. Tusen takk for at jeg har vært savnet. Tusen takk. Jeg har jo vært i Israel siden sist, og jeg skulle sikkert fortalt en hel haug derifra. Men det er ikke det samme som å faktisk være der. Men det var en 10-dagers reise sammen med mannen min, kjæresten min, og det var ikke noen gruppe. Vi reiste på eget initiativ og hadde linet opp det meste på forhånd. Det var blanding av å være kjærester og si, bryllupsreise etter 25 år, og turister, og selvfølgelig litt åndelig. Så vi hadde en lengre reise hvor vi... ja, vi hadde leiebil og ja, kunne ta ting litt i eget tempo. Så det var veldig sterkt, men det var sånn, når jeg kom hjem derfra, så tenkte jeg, jeg trenger ferie etter ferien. Så jeg har liksom tuslet meg midt og har vært og prekt litt her og der, og fikk lov å være og fikk lov å se mennesker ble både satt i frihet og ble helbredet. Og jeg dro rett inn i en møteserie på Storstua, og der skjedde det masse. Helg etter der igjen var det vel, så var jeg i Skien, og der skjedde det masse, så det er spennende å gå med Gud, det er det, men innimellom så må man lære seg å ha litt fri også. Der ja, hei Inger, god formiddag. Jeg tenkte, hva skal jeg dele? Og jeg har akkurat sittet og lest i 1. Samuels bok, og det her, kan si Gamle Testamentet, ja, men Gamle Testamentet er også, det er jo til inspirasjon. Det er jo så mye, altså ikke bare til inspirasjon, det er jo ekte historier. Det er virkelige historier om mennesker som virkelig har våget å tro Gud. Og jeg kjenner at det drar litt i så her, ja. Jeg ser liksom det at det kommer noen sånne hei, koselig å se deg igjen og alt det her. Men jeg kjenner at altså, Guds ord drar alltid på hjertet mitt veldig masse, og jeg kjenner det. Det gir meg håp, det gir meg tro, det gir meg... det er noen ganger jeg lurer på hva slags tro det egentlig har, altså hvordan er det mulig egentlig?
Så hvis du har lyst til å følge meg I en bibel, så jeg I 1. Samuels bok I kapittel 14. Og der det jo da, der det da kong Saul som regjerer. Og han har jo ikke prioriteringene sine helt rett. Han har jo utvalgt å salve av Gud. Ofte kan vi starte bra. Står noe om I Nytt Testamentet, så står det om at dere startet I ånd, skal dere nå fullføre I kjød. Og det var vel der Saul, han, ja, det gikk vel litt I hodet på han, kan man si. Og han ble jo ganske forvirret, denne mannen, og prioritetene hans var ganske feil, selv om han var satt I lederskap. Og det å studere David og Saul og, det, og den prosessen på hvordan David til slutt ble konge, det faktisk veldig viktig og veldig lærerikt I forhold til vandring I dag, men vi skal ikke snakke om det. Kong Saul, han har en sønn som heter Jonathan. Og Jonathan, han en som har hjertet på rette plassen, for å si det sånn. Han en kar som våger å tro Gud, og som ærlig og rettferdig, og det noe med dette med Jonathan, jeg synes han så, han lar ikke farens feil prege hans personlighet. Han går ikke sånn på en måte, altså han villig til å tenke selv, han villig til å gå til Gud selv, han villig til å, ta egne bestemmelser som ikke tråkker ned på faren, men allikevel som gjør at han kanskje, hjertet hans mer rett for Gud. Da. Det står jo også om at han gjorde en pakt med David, og de ble jo blodsbrødre, de ble, ja, det en lang historie. Uansett, her litt rundt Jonathan, og så det på et tidspunkt her, I dette kapittel 14 I 1. Samuel, så står det, den historien bare så rar, jeg må bare lese den for deg, for at det, altså, den bare så merkelig, egentlig, når du tenker på det. Nå vil vi se, her står det også, altså her det altså, det jo filisterne, de har da okkupert fjelltoppene, og ergo så det liksom egentlig ikke noe framdrift, det og den som på en måte, dere som har leiket kongen på haven, du vet, den som på toppen, det den som regjerer, den som har erobret toppene. Så her ligger de altså liksom litt sånn I og avventer at, ja, ok, filisterne har okkupert det her, hva skal vi gjøre nå? Og så står det her, så henter en dag at Jonathan, Sauls sønn, sa til våpensveinen sin, kom, la oss gå over til filisternes forpost der borte på den andre siden. Men han sa ikke noe om det til faren sin. Etter sin far står der da. Saul, altså kongen, lå den gang I utkanten av Gibea under granatepletreet ved Migron. Krigsfolket som han hadde med seg var omkring 600 mann. Der var også Akia, sønn til Akitub, som var bror til Ikahod, sønn av Pineas, sønn av Eli, herrens prest I Shilo. Det var Akia som den gang var, som bar efoden, men folket visste ikke at Jonathan var gått. Noen ganger så tenker jeg liksom hvor uoppmerksom vi I forhold til de som faktisk villige til å sette seg I bevegelse. Vi så opptatt med våre egne greier. Altså, presten var der, han var opptatt med gudstjenester, og jeg vet ikke hva han holdt på med. Kong Saul, han var jo på spa, holdt jeg på å si. Han lå da under granatepletreet og koset seg og var på safari liksom. Og hadde jo med seg 600 mann til å passe på seg og vokte kongedømmet, holdt jeg på å si. Og hvor liksom du ser disse folkene som rundt her, hvor på en måte, hvor makelige de hvordan de bare holder på med sine greier da, selv om det egentlig de har en annen oppgave de skal gjøre. De har blitt apatiske og tafatte, synes jeg. Og så ser du Jonathan, han går jo ikke da og kjefter på dem, liksom, hvorfor vil ikke dere gå ut, og da, da, da. Han tenker, han på en måte tenker, nei, vet du hva, jeg gjør det her. Og så som kongesønn så jo dette ganske dramatisk, fordi at det jo, ja, men allikevel så gjør han det. Så, I hvert fall, så folket visste ikke at Jonathan var gått. På hver side av skaret der Jonathan prøvde å komme over til filisternes forpost, var det en bratt klipp. Og den ene heter Boses, og den andre heter Senne. Den ene klippen reiste seg bratt I nord, midt imot Mikmas,
den andre i sør, midt imot Geba. Og da tenker jeg bare prøve å se det for deg. Liksom, her er det bratte, bratte klipper. Dette her er ikke en, det er ikke liksom en, det er ikke en liten åsrygg. Dette her er jo som du må klatre for å... Og du får jo ikke snike deg innpå i det hele tatt uten at de ser deg. Og så... Jeg ville jo tenkt at, å herligheten, dette fjellet her kan ikke inntas. Det er helt umulig. Og så... Skal vi se. Videre. Vers 6. Så sa Jonathan til våpensveinen. Kom, la oss gå over til forposten til disse uomskårene. Kanskje Herren gjør noe for oss. Ikke noe hindrer Herren fra å frelse, enten det ved mange eller ved få. Tenk å ha en sånn innstilling at, ja, dette er umulig. Vi går. Vi går allikevel, vi. Og våpensveinen var jo, ikke sant, var jo den som bar skjoldet og bar mye av utstyret som trengtes da, og var jo en veldig viktig medhjelper for Jonathan. Og man kan jo lure på i denne historien her, hvem er det egentlig som er helten? For Jonathan sier at, ok, kom igjen, vi går, vi kan ta dem. Mens våpensveinen, han svarer jo her, ikke sant? Det står her i vers 7. Våpensveinen svarte han, gjør alt det du har i sinne. Gå du bare, jeg skal følge deg hvor du vil. Hvor er det? Jeg er ikke sikker på om jeg hadde tørt å blitt med Jonathan på det oppdraget. Så hvem av disse gutta er egentlig helten? Han uten navn eller han med navn? Da sa Jonathan, nå går vi over til mennene der, og da vil de få se oss. Og hvis de da sier til oss, stå stille til vi kommer bort til dere, så blir vi stående hvor vi er og går ikke opp til dem. Men hvis de sier, kom opp til oss, så går vi opp, for da har Herren gitt dem i vår hånd. Dette skal vi ha til tegn. Tenk, la oss bare stelle oss, altså, hvem er det de er ute etter? Jo, de er ute etter Saul og sønnen hans. Ja. Og da kan jeg si, så ideen til Jonathan er ganske enkel. Vi steller oss midt i dalen, så de er helt sikre på at de ser oss. Vi gjemmer oss ikke bak en buske eller noe som helst, og så sier vi sånn, hallo, her er vi. Ja. Og som liksom, ja, og hvis de da sier, stå stille til vi kommer bort til dere. Det er sånn, denne historien er bare så bizarr, men den er jo sann. Og så, vers 11, da de nå begge var kommet så langt at de kunne bli sett fra filisternes forpost, sa filisterne, se, der kommer hebreerne ut fra hulene som de har gjemt seg i. Og mennene på forposten ropte til Jonathan og våpensveinen hans og sa, kom opp til oss, så skal vi si dere noe. Det er bare sånn, hallo, det er vel ikke noe sånn invitasjon, jeg sa, kom igjen, kom til oss dere. Dere er jo bare to, vi er en del tusen mennesker, og vi skal bare si dere noe. Det ville ikke for meg vært en veldig sånn invitasjon til å bare kaste meg inn i fiendens leir, altså. Men det er noe her som jeg tror Gud prøver å vise oss. Når du er ledet av Gud, så er alle ting mulig, så lenge du jobber i tospann med ham. Vi er i vers 12. Da sa Jonathan til våpensveinen, stig opp etter meg, for Herren har gitt dem i Israels hånd. Så klatret Jonathan opp på hender og føtter, og våpensveinen hans fulgte etter ham. Jonathan felte dem, og våpensveinen gikk etter ham og slo dem ihjel. Altså, jeg sa det var bratte klipper. Altså, de kunne jo når som helst bare oppsi kastet steiner på ham. De kunne når som helst bare... om de brukte pil og bue eller hva, altså de kunne jo utrydde han der og da, mens han klatrer opp denne her bratte klippen, han er jo så sårbar. Men du har noe med at det, altså når Gud har bestilt noe, og Gud er med oss, og vi samarbeider med han, så er det umulige mulig. Det er jo det jeg på en måte prøver å inspirere meg selv til. Det som vi ser som umulig, er ikke så umulig så lenge vi går med Gud, og vi er ledet av han. Så han klatrer altså opp på hender og føtter, og våpensveien hans, han er like tøff, han kommer rett i hæla på. Og disse to, de kommer opp på denne her posten, det sies at det var rundt en 20 mennesker der. Og det er jo bare akkurat det han klatrer over kanten, så kunne vi bare dytte han med, liksom. Men nei, der seirer de. Det er helt vilt. De seirer disse to. Og mens de holder på med det,
Så driver pappa på safari under granateppletreet, og presten driver av og kokkelerer og styrer og ordner og holder på med sine ting. Og ingen har fått med seg egentlig at de er borte, for det står videre her. Skal vi se. Vers 14. Ved det første angrepet Jonathan og våpensveien gjorde, så falt omkring 20 mann på en strekning som halvparten av den marken som kan pløyes på en dag. Da kom det redsel i leiren, altså blant fienden. På marken omkring og blant hele folket. Også forposten og herjefolken ble grepet av redsel. Jorda skalv, og det kom redsel fra Gud. Sauls vakter i Gibea i Benjamin fikk se at flokken oppløste seg og beveget seg hit og dit. Men bare, ja, hva skjer der borte? Jeg snurrer film, jeg vet jo det. Da sa Saul til folket som han hadde hatt hos seg, «Tell etter og se hvem som har gått fra oss.» Og så telte de etter, og det viste seg da at Jonathan og våpensveien hans ikke var der. De måtte telle. Altså, unnskyld meg, men altså, hvorfor visste han ikke at sønnen hans var vekk? Altså, hvem er det som, hvorfor? Hvor ofte vi ikke får med oss det at det faktisk det er noen iblant oss som kanskje ikke er med på den der ferieleieren og sommerleieren som vi holder på med. Vi er faktisk ute etter å si at, vet du hva, vi inntar det fjellet der. Vi inntar det vi finner oss ikke i. At Guds rike ikke skal gå fremover. Vi inntar det fjellet der, fordi Gud er med oss. Tenker ofte det at altså man tenker man må ha med seg en hel hær av mennesker, man må ha liksom en hel hær med folk som støtter seg, og du må ha profeter, du må ha mentorer, du må ha et helt lederteam, du må ha menigheten din må stå bak deg og støtte deg, og sånn for at du skal kunne gå ut. Det er en fordel, men du kan ikke bruke det som en unnskyldning for ikke å gå inn i det som Gud har kalt deg til den ene dagen, eller dagen etter, eller den uka, eller det året. Og det å bruke unnskyldninger som på en måte, ja, nei, det er jo ingen som har sendt meg ut. Det er ingen som har salvet meg, det er ingen som, altså et eller annet sånn. Vi er så raske med det da, at vi på en måte kanskje har hørt alt for mye undervisning om dette med at vi på en måte ikke skal begynne å gjøre ting på eget initiativ. Vi er satt sammen, men det er også meningen at vi skal være selvstendige, tenkende mennesker som hører fra Gud på egen hånd. Så i hvert fall, det som skjer videre her er jo det at, skal vi se, telle etter, ja. Vers 18, da sa Saul til Akia, kom hit med Guds ark, og Guds ark var på den tiden der blant Israels barn. Men mens Saul talte med presten, ble larmen i filisternes leir større og større. Da sa Saul til presten, la det være. Og Saul og alt folket som var med han samlet seg. Da de kom dit hvor striden sto, fikk de se at den ene hadde løftet sverdet mot den andre, og forvirringen var veldig stor, og der var jo slaget tapt. Altså Saul sa, tenker at ja, men da tar vi en gudstjeneste da, folkens, fordi at nå vi ser jo at det er uro i fiendens leir, så la oss bare offre litt og ha en gudstjeneste. Du vet at det er ofte det at vi kaller sammen til bønnemøte når det egentlig er meningen at vi skal gå ut i striden. Noen ganger så tenker jeg det at vi kanskje bruker bønnemøtene som en erstatning. Jeg er veldig for bønnemøter, men det kan ikke være sånn at når det egentlig er på tide å løfte sverdet og gå inn i striden og innta seieren, så det er noe med, det er en tid for alt. Det er en tid for å på en måte følge på de som faktisk er villige til å gå i fortroppen. Når de er ute og herjer der alene, så er det ikke sånn at ja, nei, men kan presten ta oss og offre kalven, og det tar litt tid, og så skal vi ha litt, og så må vi ha et strategimøte her, og så må vi huske på at vi må be, og vi må krige i ånden, og vi må alt det her. Ja, men det er en tid for alt. Det var jo det han skulle gjort i stedet for å ligge under dette granateppletreet. Men uansett, så er det noe med at til slutt så skjønner jo kongen at, vet du hva, ja, presten, det er fint at du er her, vi har arken her og alt mer rart, men nå er det på tide at vi går ut i striden sammen med de andre. Og når de endelig kommer dit, så ser de jo at, her har Gud allerede vært og rydda og ordna. Gud skapte forvirring. Det er noe med, liksom, man kan på en måte bli så
fornøyd. Man kan bli så mett, man kan bli så at man glemmer å være i bevegelse. Jeg tror vel ikke egentlig det at det er meningen at man skal gå ut og gjøre masse greier alene. Og man bør ha noen i ryggen. Men hvis du ikke har noen i ryggen, så må du vite du har Gud i ryggen. Og da må du våge å gå ut allikevel, og så ser du det at Gud, han sender med deg de som trengs. Og det å innta fjelltoppene, uansett hvor bratte disse fjellsidene er, det er nødvendig. Jesus han snakket om dette her med å tale til fjellet, og å innta. Det er jo snakk om en god del ting, og det er liksom ikke bare at vi skal se opp på fjelltoppen og velsigne. Det er fantastisk at det er veldig mange som gjør det. Men jeg tror det at når det gjelder inn i fiendens territorium, fienden har inntatt så mange av de fjelltoppene, disse stedene hvor Jesus blir forklaret og blir hvit som snø, hvor vi egentlig skulle vært der. Men vi går ikke inn i det på grunn av at fienden har inntatt. Og ergo så tror jeg at vi har muligheten til å søke Gud. Det er kanskje ikke alltid at vi skal annonsere det på Facebook. Det er kanskje ikke alltid vi skal annonsere det i media. Det er ikke alltid det er noen gang vi bare skal gå så sterke som vi faktisk er. Våpensveinen, han, jeg synes han var tøff, jeg som turte å gå sammen med Jonathan i den settingen. Og han fikk lov å se seieren på nært hold. Står ikke noe navn på han. Står ikke noe som helst. Men det er noe med å gjenkjenne den ånda som bærer med seg en salvelse. Jeg tror det at i det Jonathan gikk over kanten opp på fjellet og for å innta det fjellet, så tror jeg det at Gud allerede hadde vært det. Står et annet sted. Hvor er det? Er det? Hvem er det som står? Er det Joshua? Som får beskjed om det at for han er redd da. Han er veldig redd for om de skal seire eller ikke. Så sier Gud at ja, hvis du er redd, så ta deg en tur ned i fiendens leir. Bare hvorfor det? Skal man inn i fiendens leir hvis man er redd? Ja, hvis du er redd, ta deg en tur ned. Så Jonathan, han innrømmer at Jonathan? Nei, Joshua er det vel? Jeg tror det er Joshua. I hvert fall, han innrømmer at jo, jeg er egentlig redd. Så han sniker seg ned i leiren. Og når han er ned i leiren, det er fiendens leir, så hører han hva de egentlig snakker om. Og det var en som snakker om der at vet du, jeg hadde en drøm. Og i denne drømmen, det var så fælt. Fordi at, altså, gjennom denne drømmen så skjønner jeg det at altså, vi kommer jo til å dø alle sammen. Så de blir jo vettaskremte, de er kjemperedde. Og ergo så har jo Gud allerede avslørt for, jeg tror det var Joshua, eller kan hende det var en av de andre, jeg beklager, det her burde jeg ha sjekket, men jeg bare kom på det sånn i hodet. Noen ganger så må vi innta fiendens leir, vi må faktisk være i fiendens leir for å finne ut hva som egentlig foregår. Ikke være en av dem, men faktisk å tjuvlytte til deres samtaler, for å vite at vet du, Gud jobber allerede med dem og forbereder den seieren som vi skal gå inn i. Men jeg tenker, jeg skal ikke ha en lang greie på det her egentlig, jeg sier jo det hele tiden, men jeg sender disse menneskene som våger å strekke seg og gå ut tross av, som ikke går på gammel vane, som ikke går på, og som ikke tråkker på andre mennesker heller i det de går. Ikke sånn her, liksom, han kunne jo sagt at, nei, faren min han er jo steingæren, så det er ikke noe, altså han er jo, men han snakker aldri noe gærent om faren sin, selv om han kunne gjort det. Han snakket ikke noe gærent om presteskapet, selv om han kunne gjort det. Han kalte ikke folk for feiginger og hengehuer og alt med sånn forskjellig. Han gjorde det som ble lagt i hans hjerte. Og jeg tenker, for meg er det en utfordring. At, jo, jeg vil veldig gjerne ha med meg mennesker. Jeg skulle gjerne likt å jobbe i team. Jeg skulle gjerne likt å ha en fanklubb. Jeg skulle gjerne likt å ha flere støtteoppsipartnere i bønn og så videre. Og jeg har jo mange av dere der ute. Men det er noe med det at om jeg lever eller dør, jeg går allikevel. For jeg vil se framgang i Guds rike, jeg vil se det. Og jeg tror du også gjerne vil se det. Og kanskje du er kalt til å være en original.
Kanskje du kalt til å gå steder ingen andre har gått. Kanskje du, jeg antar at du har din, at du er spesialdesignet for det du gjør. Og ikke se på dine mangler. Ikke se på, ja, men jeg har ikke, eller kanskje til og med du tenker, jeg har ikke helse. Gud kan bruke deg likevel, på tross av. Ikke se på det du ikke har. Og jeg vet det ikke er lett. Det er jo mennesker som opp gjennom historien, som kanskje til og med har vært lamme fra halsen og ned. Og de har faktisk fått noen til å bære seg ut, og de har prekt deg likevel. De har ligget på båre, og de har prekt deg likevel, og folk har blitt helbredet og satt i frihet rundt overalt. Ikke se på begrensningene dine. Se på Gud, og spør han om det kanskje er på tide å innta noen fjelltopper i livet ditt, der hvor fienden har herjet alt for lenge. Jeg kjenner at dette utfordrer meg veldig. Jeg bruker jo veldig billedspråk og veldig sånn, så selvfølgelig hvis du som ser på kanskje ikke, kanskje aldri har lest Bibelen, kanskje du ikke er kristen engang, kanskje du ikke har anelse om egentlig hva jeg snakker om, men jeg anbefaler deg virkelig uansett å ta opp Bibelen og lese om disse menneskene som turte selv med litt, og de seiret fordi Gud var med dem, fordi de hadde favør med Gud, de hadde en dialog med Gud, de hadde en dialog med himmelen, så seiret de og inntok områder mot alle odds. Og jeg tror det er noe, det er viktig lærdom for oss i dag. Vi er på vei inn i et terreng nå av ting som ikke vi har ikke vært der før. Jeg ser de menneskene som nå i denne juni måned, så er det jo veldig mye som vi kanskje ikke forstår så veldig mye av. Og når vi ikke forstår ting, så har vi lett for å hyle og skrike og si, ha motbønner. Vi skal ha forbønner. Vi har mange mennesker nå som er veldig forvirret, såret, som har det alltid vært. Men den bølja som er nå, den er annerledes. Vi trenger faktisk hjelp fra Gud til å kunne innta disse områdene. Og seire over dem. For i fiendens leir så er det fullt kaos nå. Men hvor er vi? Vi sitter hjemme og uffer oss over, å for meg, det har blitt så vanskelig, å nei, å uffe meg. Vi skal ikke det. Nei, vi skal løfte blikket, vi skal se at Gud, han er på full fart inn i disse tingene her. Og det vil jeg være med på. Det er alt, altså vi har jo, det er katastrofer rundt overalt, det er altså flomkatastrofer, det er krig, det er masse sånne type ting og tang. Det er også dette med kampen om identitet i forskjellige former og fasonger. Og det er så mye der ute som, det er ikke meningen vi skal sitte som observatører, det er meningen at vi faktisk skal komme oss vekk fra safarien vår og være tilskuere og kose oss selv. Med alle våre livvakter rundt oss, det er på tide å komme seg ut der og berøre mennesker med den salvelsen som han faktisk gir oss. Du får ikke salvelse før du setter deg i bevegelse, skjønner du? Du kan ikke sitte og vente på den. Det er i det øyeblikket du går ut og setter deg i bevegelse, så tenker Gud, oi, der er en dame, der er en mann som faktisk tør å tro meg. Og da kommer han med sin kraft, og da er det umulig mulig. Så, yes, mine refleksjoner på en tirsdags formiddag er det hos meg. Jeg har kaffe med, jeg har det. Men jeg tenkte å rote meg ut. Her er det deilig regnevær, og det trengs på vår kant av landet. Og jeg håper det ikke bare skal være regn resten av sommeren, men jeg håper virkelig det at det blir nok nå til at det faktisk skal kunne være til velsignelse for de som virkelig trenger vann til avlingene sine. Yes, så sånn var det. Jeg vet ikke hvor mye du fikk ut av det her, men du så i hvert fall en liten snutt, og så anbefaler jeg deg å lese 1. Samuel 14, og gjerne lese altså Samuels bøkene. De er utrolig spennende. Det er helt vilt hva Gud er i stand til å gjøre gjennom de merkeligste ting. Og han er den samme i dag, han har ikke forandret seg. Så
Jeg tror vi må bare la oss strekke, strekke og strekke, og ikke bli alt for komfortable i den situasjonen vi er i. Du skal få lov å hvile, men trenger ikke å sovne. Vi trenger vekkelse, folkens. Mm. Ok, yes. Her er det velsignelse at jeg skal ta og lese kommentarene etterpå. Så hvis du synes dette var delbart, et eller annet sånt, så del det gjerne. Jeg er glad for om du husker på å be for meg. Det er jo selvfølgelig noe av det jeg virkelig trenger. Så glad for dere som, ja, som bare viser meg så mye omsorg og kjærlighet. Jeg er veldig glad for det. Og hvis du er uenig med meg, så er det lov å skrive det også. Jeg tåler det, rett og slett. Men ta det gjerne i innboksen min da, og ikke ta det som offentlig, for det er ufreste mennesker som ser på. Og de lurer jo fælt når vi kristne krangler på, eller diskuterer og debatterer på en ufin måte på nett. Men har du noe som du lurer på, noe som du tenker kanskje jeg er helt på jordet med, så er jeg helt åpen for dialog, men da ta det på meldinger i stedet for å ta det på Facebooka. Ok, Gud velsigne dagen din og uka di. Ha en velsignet sommer. Jeg tror kanskje at jeg streamer neste tirsdag. Men jeg tror ikke jeg skal love noe denne sommeren her. Men jeg streamer litt innimellom når jeg kjenner at jeg har noe å bidra, tenker jeg. Så får vi se hvordan det blir. Ok, ha en velsignet tirsdag og uke og måned og sommer. Ha det!